er 8 dager på reise. Vi starter i Kirkenes, vi slutter i Oslo. Vi besøker en rekke ulike veiprosjekt, havneprosjekt, vi besøker flyplasser, jernbane, for å se på infrastrukturen vi har ansvaret for. Og vi treffer aktørene som jobber på og langs og av og ved veien. Altså alt fra transportselskap, fiskeoppdrettsselskap, anleggsbedrifter, produksjonsbedrifter som trenger dette. Vokst opp med å sitte i opposisjon, og da må du ut og treffe folk for å få oppmerksomhet. For vi har ikke hatt makt, og som har gjort at pressen kommer til oss av nysgjerrighet. Når vi kjører sånn som dette, så blir jeg stadig påminnet at vi har gjort en forskjell. Ikke bare fordi vi har satt i gang en home away-prosjekt som har vært ønsket i mange tiår, men som nå endelig bygges. Men fordi at vi vedlikeholder så mye. Jeg er faktisk mest stolt av at vi vedlikeholder landet vårt. Vi har doblet bevilgningen til veivedlikehold. Det er ting som ofte har blitt glemt før. Alle vet at du burde gjort det, men han har bare ikke prioritert det. Så ser du asfaltarbeid, bruarbeid, tunnelarbeid, som skyldes at endelig så har veivesenet penger til å gjøre den jobben som de selv har ment av vår viktigste hele veien. Det er jeg veldig stolt av. Vi må styre i 4, 8, 12 år til, fordi at vi er langt ifra i mål. Og jeg er redd for at hvis vi er ute av kontorene, så endres prioriteringene igjen, og så er du tilbake på det gamle forfallet som han holdt på med i 40 år. Det handler om å se på lengre veistrekninger, lengre jernbanestrekninger, og la fagfolk være fagfolk. Det jeg tenker egentlig er at det vi har vist de siste 3,5 årene, det er det vi skal gjøre mer av også de neste 4, 8, 12 årene. Fordi at retningen vi har valgt, den er bra den. Det er bare at det er så mye gammel moro som en må rydde opp i. Det skal vi klare.